Ja, her skal vi skjønne. Terje, da. Mathias, du blir med pappa, du. Skal vi kjøre? Skal vi kjøre ned? Akebrett. Tør du? Ok, ja, jeg blir med, ja, hvis du er med. Ok. Ok, er vi klare for det her, da? Tør vi det her, Mathias? Dette er kjent å gå fort, da. Nå, Mathias sier klær. Klær, da. Nå. Altså, vi overlevde dette der. Anne! Min fot! Min fot! Herregud!